Det et påfallende trekk ved debatten når regjeringspartiene og statsråden har ordet, så lyser det lang vei at det staten som vet alle svar og har alle løsninger. Jeg vil si at jeg veldig stolt over at statsråden plasserer Børge Brende i samme bås som Harald Hårfagre. Det kanskje en plass han virkelig fortjener. Det kan vi komme tilbake til. Men det som mer underlig, det at statsråden bruker nesten hele sitt innlegg til å forsvare fortreffeligheten med regjeringens politikk ved å henvise til betydningen av jordvern. Den betydningen Høyre enig. Jordvern viktig. Men da det merkelig at hverken i statsrådens svarbrev eller i regjeringspartienes merknader i saken jordvern nevnt en eneste gang. Men mitt spørsmål til statsråden, det legger stor vekt på disse 29, som jeg skjønner, sakene som kommet til Miljøverndepartementet. Hvor mange saker, hvor mange innsigelser på kommunalt nivå har statlige myndigheter innlagt totalt sett? Vet statsråden det? Statsråd Erik Solheim, så god. Jeg kvier meg alltid for å ta den typen tall over bordet, men jeg tror vi snakker om et par-tre tusen, men la meg da med alle forbehold for at det kan være galt. Ellers så synes jeg jo, det riktig at jeg sammenlignet Harald Hårfagre og Børge Brende, men det som mest interessant jo at de begge mer enige med regjeringspartiene i disse sakene, i hvert fall gjennom sin praksis som politikere, enn det med dagens Høyre. Og det undrer meg litt over ved Høyre, at de ikke kan gi det medholdet at Høyre har fundamentalt skiftet kurs her. Det regjeringspartiene som har bidratt til oppmykningen av forholdet mellom det lokale og det sentrale nivået. Vi har lagt ut styret for nasjonalparker, nå oppe i 15 stykker, til det lokale nivå. Det skjedde ikke da Høyre satt med regjeringsmakt. Vi har nyansert strandsonepolitikken. Det skjedde ikke da Høyre satt med regjeringsmakt. Og jeg dokumentert til fulle i innlegget her i stad hvordan vi følger på punkt og prikke hva Hareide og Børge Brende sa da de var miljøvernministre om de såkalte inngrepsfrie områdene. Anders Werp til replikk nummer 2. Ja, takk, president. På mitt spørsmål så antyder statsråden at det kan ligge i par-tre tusen innsigelser. Det kunne vært veldig interessant å få det tallet på bordet. Det 2000 planer totalt. Og med samtlige samtaler jeg har med folkevalgte på kommunalt nivå, så frustrasjonen stigende. Og den økende under denne regjeringen. Det synes jeg vi skal ta på alvor, og det synes jeg også statsråden skal kanskje legge mer vekt på i sine innlegg. 2. desember i fjor sier statsråden med henvisning til at Høyre i spontanspørretimen hevder at 70% av Norges areal berørt av inngrepsfrie naturområder. Og så igjen, sitat, i dag kommer Høyre med og sier at opp mot 50% inngrepsfrie naturområder. Bakgrunnen, president, det at Direktoratet for naturforvaltning sier at 45% av landets areal inngrepsfritt per definisjon. Og så det en randsone på 1 kilometer, og da kommer vi opp i 70%. Bestrider statsråden de tallene? Statsråd Erik Solheim, så god. President, for det første ble det spurt om tallet for antall innsigelser. Det skal vi selvsagt framskaffe. Det kan godt hende til og med at mitt embetsverk kan gi meg det, så jeg kan gi det et senere innlegg her. Men hvis vi ikke kan det, så skal vi selvfølgelig skaffe det i et brev til representanten og til Stortinget. Når det gjelder disse tallene for inngrepsfrie naturområder, ja, jeg bestrider dem. Vi har begrunnet det tidligere. Det mest interessante i innlegget fra Høyre her at den sier at Høyre synes det like viktig med jordvern som det regjeringspartiene går inn for. Da skal jeg veldig gjerne likt å vise hva slags system Høyre har tenkt å få til for jordvern, for det altså summen av de mange lokale beslutningene som i og for seg enkeltvis godt begrunnet. Det jo ikke ondsinnede grunner man ødelegger jord, man gjør det fordi det passer for å bygge en skole der, en vei her eller en fotballbane der. Hvordan skal man få til et system hvor man tar vare på jordvernet hvis man ikke har noen grad av nasjonale retningslinjer for dette, og noen mulighet til å gripe inn i alle fall i de groveste tilfellene av at jordvern settes til side?